I databasen har vi flere objekt. Vi har tabeller som inneholder data. Vi har spørringer som lar oss hente ut den informasjonen vi ønsker. Og så har vi skjema og rapport som gjør data presentabelt og utskrivbart. Makromodulet skal vi ikke noe særlig borti, men dette er jo et løsningsforslag for kapittel 9 og 10 i boka. Du kan jobbe med et objekt på to måter. Så hvis vi åpner en tabell, så har vi først tabellvisning. Og det er her vi fyller inn den data som skal stå i tabellen. Og så har vi i utformingsvisninga, det bestemmer de hvilket felt de skal ha, altså overskriften i tabellen. Vi kan ha flere åpne, og da kan du veksle opp og her mellom de forskjellige. Og de kan krysse dem ut der, eller høyreklikke lukke. Hvis du har endret noe i tabellen, så får du beskjed om å lagre den først. For å opprette nytt, så går vi selvfølgelig på opprett. Og da en tabellutforming, spørringsutforming eller rapportutforming. Og vi kan lagre det ved å høyreklikke og trykke på lagre, for eksempel. Hvis du vil lagre det med en gang. Hvis vi vil kopiere en tabell, så markerer vi der. Velger kopier. Så lim inn. Tabellen er en kopi av tabellkunde, og vi ønsker struktur og data. Og da får vi en ny tabell øverst der. Hvis vi ønsker å endre navn, høyreklikk, gi nytt navn. Ønsker vi å skrive ut, så går vi på fil og skriver ut. Hvis vi ønsker å slette en tabell, så høyreklikk og slett.